Jeg har jo en drøm om at jeg skal spille for uendelig mange mennesker. Og få nå ut til flest mulig folk. Det som en indre motivasjon er jo det å klare å skrive den beste låta hver gang. Jeg tror at den beste låta finnes liksom foran meg et sted. Og så har jeg hele tiden en sånn indre uro da, på jakten etter den låta. For when I collide, there's nothing left to decide. How these thoughts appear like black clouds in the sky. And when I collide, it's like I'm burning inside. And the words I say. Med det man gjør da, så tror jeg kanskje folk ser det også. Folk gjennomskuer i hvert fall hvis man ikke er ærlig. Så hvor ærlig man tør å være er kanskje et mål da. Musikken min er storslått og minimalistisk. Jeg liker å gjøre det veldig nært, men også litt sånn dynamisk og drivende. When We Collide handler jo om vanskelig kjærlighet. Det handler om å være sint på den man er aller mest glad i, da. Og det er liksom hvor man dras mellom det å være forferdelig glad i noen, men også være så sinnet at man har egentlig lyst til å bare bli venner med en gang, men så er man så sint at det går ikke. Det er sånn når man blir sint, eller i hvert fall når jeg blir sint, så går det litt sånn i svart for meg, så er det sånn at jeg kan på en måte si masse ting som jeg ikke mener, bare sånn for sånn, skal jeg såre litt ekstra? Kanskje å stikke litt ekstra, og så etterpå så er jo det helt forferdelig når man har gjort det, fordi man mener det jo ikke, men det er liksom nesten to forskjellige mennesker da, den som er sint og den som ikke er sint. Så egentlig så er liksom den tosidigheten i det, og ja, at man forsones da. Til slutt klarer man å forsones, bli forsonet etter at man har vært så sinnet på noen, det, man gjør jo det, tror jeg. Say you believe me, don't you ever leave, oh say you believe me. Don't you ever leave, oh say you'll never leave me. Don't you ever leave me. But when we collide, there's nothing left to decide. Hvis jeg vinner musikkprisen, så tror jeg at det vil forenkle hele plateinnspillingsprosessen. Både økonomisk, men også praktisk, at man bare har studiotid, hvor man kan reise opp til dette stedet som er ja, helt spesielt i Norges sammenheng, men også i verdens sammenheng, vil jeg tro. Da. Det lyset og den muligheten til å jobbe så intenst. Man er liksom i en boble. Og musikalsk så har jeg veldig behov for å gå tilbake til utgangspunktet. Nå har jeg beveget meg en del innenfor liksom den syntete popverden. Og nå kjenner jeg at jeg vil gjerne tilbake til piano og gitar og trommer som er liksom, litt mer sånn jorda da. Og ikke minst å få mer plass til stemmen. Jeg tror at jeg gleder meg veldig til å ja, tørre å stole på låtene alene. At man ikke nødvendigvis alltid må pakke det inn i kjempestor produksjon, men kanskje se om låtene bærer seg alene. Og det tror jeg de gjør, så det gleder jeg meg veldig til.